det är ganska bort döme. Men huxa där att to åt alltså jag fortäljer till för att själv konefolk ska kunna förstå det. Och för att konefolk ska kunna förstå det så måste det ha vi farfångt att göra. Farfångt. Hvis du tog åt gurun og gurun, jeg forstand det til det finnaste kladna navn i färgen. Tog åt gurun og gurun, og jeg og to og onker andre folk skulle du gjeva et kladna plagg saman til onkran som vi kjente, onkran som fyllte i lokkrorst. Og at det var navnen tja mer og ter og øren. Jeg åtte gurun og gurun. Og to først til vi sier tøting eller okkur anna virke. Og kjøpte et kladna plagg herifra som ikke var lukka flott og godt som det som to omboi. Og det skulle være fra tikkun og fra ter. Men de valgte et kladna plagg fra tøting, ikke gurun og gurun. Og så samlas det alt saman. Og klapp, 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 hikk, åpna gavene, hikk. Kladna plagg fra tøting. Og så hitja det alt. Og så det til altså, hvor skal du føle noe forresten her? Det her, ja, altså, vi kjøpte det fra tøting, to øy gurun og gurun, teller ikke vi don't jo. Det skal du ikke lage jo i helter. Så blåster folk. Så lyd i hoksandir folk. 88 konefolk, gurun og gurun, og som mævur kjøpte øyna trødju fra tøting til onkran som vi skulle gjeva en felags gav til, så hei det vært djupt, støytur og sard, så hei det vært djupt, støyt og sard. 100% sikkert. Hatt det som jeg opplever fer etter fer, og i middelen alla min omgangskrets, nær og langer ute, du vorst, at vi skulle gjøre okkur saman, okkur skal gjevast, og så skal det holdsast ved en bibelverse. Og hvert vil sitera, skräpan tja tøting, skräpan tja dal. Ikke krem de la krem fra gurun og gurun, førska King James. Nå, det legger man spett jo, og det slett til. Og at hun tøyta, det fløyta vi da. Sjalt det skal gjevast, og i akkara navnet felags, så legger du ikke ut det. Åtte du gurun og gurun, og det var det som du gjekkst på i. Jeg er flottaste kladna handel i fargen, og jeg kjøpte en trodje fra tøting, og det skulle være i navnen til åkken bavun eller fløyre. Så har du følt det. Men folk du starblind, lykka gjeldig. Så at utan å nevne noe og i tøkjelig døme, så hetta det som en suttje.
Och så är det andra som säger till att mer dama textus receptus. Alltså jag vet att textus receptus är den rätta. Och jag vet att han som tog ut tutt. Hon är rött. Hon är rätta Guds ord i förskon. Men mer dama är lika bättre på Bibeln än Viktor. Och så måste en dama är bättre på Bibeln än Dal. Dama är bättre. Hvordan kanst du dama bättre? En polera perversion. Hade du polera perversioner? Alltså, så kanst du akkurat det samma gott dama Bibeln att jag hela Trondheim. Att det antisemitiska satans lorste. Ja, hon sitter väl väl. Hon sitter så rävliga väl under en version. Jag hör hur det klinkar här. Som att höra ett vers. Att det som att höra ett vers ur en Sanji av Viktor. Ordentligt. Jag hick. Det kan godt leva godt. Men ikke være Guds ord. Ikke være Guds fotla ord. Det mangler. Og da må det til. Så du, jeg har tidlig støv og vi. Guds Bibel. Ensku King James og føresko. Den føreska akkurat lika som den enska. Og her alt rætt. Ur permo og i permo. Og jeg kan ikke dama nekra perversion sama hvordan vel hun lever. Om du har poleran i 100 år trett og finner alt hvert år å sita så at det ordentlig målslitt og alt. Altså, det finnes ikke bedre versk av føreskon enn hendan her. Men så det en alexandrisk perversion. To vorst av Bibelen av Dal Viktor tver alexandriskar perversioner av Guds ord. Og sier du til at her damat her, og i nøkron verser, så lyfter du for satans perversionen. Og så skal du først komme og kalla det en TR mavur eller en King James bibeltryggvande. Nei, du en pavasløyker. Og en lyfter for alexandrisk perversionen. En stolar av tog. Du ser dobbelt. Du hever tjukka briller. Og ser det ut som en kobukte doktor. Det var man ser 4 eier, det var ikke. Ja, nei, men jeg vet ikke, det var båda veier. Godt at man omgang tog til ordentlig ombord. Ordentlig innom til at rattlese ordentlig. Jo, du slapp da rattlese øyne for. Godt man ikke tog til ombord som en part av skipen. Det må jeg si. Det var ikke høy mer. Det var ikke høy mer. Ja. Det personligt? Ja, det är personligt. Det är personligt. Det en personer? Det en personer? Du hei tidsi det sera personligt. Hvis du tog 8 goren og goren, vi skulle gjøre noe gav sammen, og jeg kjøpte den fra tøtting. Hadde det øyneste til forstanda? Du kunne sette deg inn i til støvna, og fulla høyt. Du hei vært så fornærma, at du er rundt. Du er rundt. Hvis du var så konefolk. Men særlig ikke tann at jeg sitter her ved at den går til noen. Om det då att mäta det eller inte.
Jeg sitter her ved alle godlene. Ja. Gongen og kamar, bæg kømene er pakka i Bibelen, og gongen. Nu færdig jeg at jeg blir gengatter. Veteren er av, kæven er i stein. Det er så kaldt. Fuglarna er farne sinja. Så nu færa vi jeg og holde anden. Jeg og holde anden. Færa ut at genga nu. Der skal bare finna det jo i. Teuten trodja fra tøting. Teuten trodja fra tøting. De stinka. De stinka. Man har brukt 8 timer om dagen nu i 20 år. Det blir 2008, nu har vi 2018. Som jeg sier, stinka. Hasongren 2 fra Tutsjo. Mun hatt elskar I tala I, og sier vi med, rus opp osten mun, hin vana mun, og kom av sted. Så jeg så I veturen omlien, og regner ivsteg og færre. Blomstrene byrstast av gjørene, tøyen av sinjing fugla kommen. Og rødden av torskeldygven I høyrest I landevaren, så sier du, sinjing fugla. Hvor kan ikke bare være fugla sanje? Det stender ikke the song of birds, det stender the singing of birds. Helt du for å skrive fugla sanje, ta I det the singing, hvis det sanger, så det sangurin sjálfur, men til singingen. Tøyen av singing fugla kommen, og rødden av torskeldygven I høyrest landevaren. Hva dette sier mer, hva dette ber mer på utemøter av hverjen hjørne. Her som Guds bøten stand og syngja, de flyter ikke fram sang, de har ikke sang framførsla, de synger, og til det som Gud vil høre fra sine bøtnen, det tar synging. Det ikke tar sangur, det moner at du. Du alltid så gjør mon at du ordentlig ratta, og du som glie. Du alltid så gjør mon at du, det moner at du. Og folk vil hava det at øydas fyrir vera teater andre monrati og til lukka mykje, til ikkje lukka mykje. Til ikkje lukka mykje. Blomstrene byrstast av hjørne, alt fyrir spretta, alt fyrir bera avvøkst. Tøyen av sinjing fugla kommen, og rødden av torskeldygven I høyreste landevaren, hvor enn torskeldygvan, Dygvan høyla anden, torskeldygvan vid som fyllt av høyla andan som ryser opp og gerast vittner og fer ut av vittna og synsja hver en hjørne, halde utomøter. Rødden av torskeldygvan høyrest og I landevaren. Evangelisering. Fikutræi setter fram sånne grønne fikur og vintrøyene vid de mjuke vindruene, djeva en gauan enka. Røyste osten mun, hin vana mun, og kom av sted. Sørst du? Osten mun, hin vana mun, heter en hot elskai til Jesus Kristus, som sier vi sunna kyrkjo. Hver det? Til ikke det som sitter I glivra kyrkjo, til nekrar kyrkjo fyrjun. Det de frelst og Guds bøtnen I fyrjun, som røysa seg, og for å loja Guds bå, og for å utvi Guds åre. Vittna, prætika, synsja og godt hjørnun, etla køyra bøyblir ta sonno, og på postkassar I fyrjun. Etla ui onkrar, hvis det passer ui.
Røys til Austin moin, hin vana moin, og kom sted, kom nu, nu var det, nu enda tøyen, nu hestig stegi, kyrkja moin, kom sted, fer syng som en fuklur, let meg høyra røddena, tøy det synging, ikke sangur, men synging. Ingen sier synging, Bibelen sier synging. Sier du hva du vil, det fløyt jo hva du sier. Vers 14. Og digva moin, som erst du klivun klettarins. Digvan, her er digvan, ikke turseldigvan. Digvan er i klivun klettarins. Kletteren i Kristus, kliv er her som, en kliv er her som kletteren i kloven. Klettur kloven fyrir meg. Til Kristus, da han ble neldur av krossen, da ble han kloven. Her rann vatten ur, akkurat som Moses slå kletten ut i øymørsene, tar han vatten ur. Stavur Moses her også en symbol på krossen, til daumeren som Jesus fikk, han slærte han skulle tale til ham, men han slærte han, men det var profetisk at han gjør det. Du tar han gjør det, da tar han vatten ur. Og tar hermeren stakk og spjød og så i Jesus her, tar han vatten og ble ur. Og tar stegga i Johannes, han som sa etter her, han vittnar at dette satt. Det var akkurat som en pause her, han steggar, og at det er i større tydning at vatten ble rann ur Kristus. Det han forband dette vi i Gamla testamentet, tar Moses lau kletten. Digvan bor ui, her som bor ui Jesus svarun, tar du boar Jesu fullgjørda versk, tar renner vatten og blå ur, Jesu blå, renner til teg, og vatten de kunne drekka av tog, de som hører det. Og ta vatten de drekka til høyla i anden, Johannes 6:32. Ta vatten som Jesus gjever til høyla i anden. Og digva moin som erstu klivun klettarins, og hinn landu plossun studjana. Og hinn landu plossun studjana, og en studjur en sånn kraugut gøta, smøl gøta, som ofta kreatur genga etter, nian etter en fjallet dårst. Og en studjur. Og hinn landu plossun studjana. Det vil si at vi som videre pøylagrymar til hitt nunja Jerusalem. Vi geng etter studjun her farligt a geng etter en smale vevur, smølgøta. Det sier Jesus. Og i Matteus 6:13-14. Vi geng ikke etter en motorvei. Vi geng etter en smøle vei til en luingarvongt. En luingarvongt. Og vi genga. Og i landun plossun etter sin studjunun fjallir digvanse. Vi møter henne først, og i klivun klettarins, til tar vi ferdig til krossen, så begynner vi å ganga gøtene. Og så i landun plossun, her og der, knapplig, og i en løgnesteg, så møter digvan okkon, styrkjer okkon, mætar okkon, gjer okkon styrkjer av nudjun. Akkurat som Samson, han var gengande, han i barst, og så stendte det at han drakk, Østen David, han drakk ur oarløtjen, men stendte Østen Samson, han førte ut til leivene som han vie, drype, og han sa honeng ui her, han tog kjolkabøyne, og åt av honengen, og han fikk styrke, så får han av fram. Fikk styrke. Han honengen her kraft høylags anda. Honengen appelsinguler. Kraft høylags anda. Høyla anden, ja. Og inn i løgndu plåssen studjana, la meg sjå tunna åsjøen, la meg høyra tunna rødd, nu det høyla andans rødd. La meg sjå tunna åsjøen, la meg høyra tunna rødd, til rødd tunn søt, og tunna åsjøen indeslig. Tætjokken revanar, tar luttlu revanar, som spittla vointrøyne, til at akkara vointrøy heva mjukar,
vindruer. Mjuk, hvis det mjukt så det føle. Eller så det vikvant. Mjukt, det ikke harna enn. Og det vindruer har mjukar vindruer, det ikke ordentlig bonar enn. Det er ikke okkur revanar, som tar luttle revanar som spittla vindruene. Det vargar i middelen til kristne. Vargar. Jeg vil si vargar. Ja, jeg vil si vargar. Så det vers 16 til elskje. Min hot elskar min, og i hansara. Han bøytast middelen liljenar. Bøytast til He feedeth among the lilies. Feedeth til han bøytast til han gonger vi seisunnen og gjev dem at eta. Han bøytar seisun, bøytast med liljenar. Inntil ta lustne for degi og skuggan flutjeburstur, vend mun hotelskei. Og verst du ønsker et radur, eller en ungur gjørstur, oppi av Beters fjallun. Mun hotelskei. My beloved, ikke my loved, my beloved. Ja. Ja. Av danskun hever du hatt beærede, eller du vet, du kan slitta det som opp her, vi har brukt BE, og til det samme som enskun beloved. Mun elskar til så allgång, til så vanligt, til så lågt, men hatt elskar til litt det som opp, my beloved, mun hatt elskar. Rus upp osten mun, in värna mun, och kom av sted. Färre sted. Du. Om du först och en trotju fra kvar trotju du först tillugga mycket. Kvar du köpte den trotju från Blackross. Tillugga gott med något annat. Tellet är antjui, men konefolk. Det ska vara alltså. Ja. Det fina, og hva det koster, det skal du bare finne til i. Det verdt. Det det øyneste som jeg lett jo i. Vi halde til til skrap på, og siterer til dal alt hva du vilja, det koster ikke noen klotter. Så sier du, tøting, er ikke lengst den for i heisen? Ja, det det som sier. Hvor bruker det som lengst den for i heisen? Det som lengst den i avduka. Ja, vi avduka det velvilja. Det er hørsta. Det er hørsta. Men det er ikke en kommet her til at det klarer feisa det. At det fyrir heisen. Avduka. Som feilande, manglande. At det ikke er han til Bibelen. At det ikke er rette teksteren. Teksten er av Dahl og Viktor er av til alexandriske teksttypene. Tja, vestkott og horst. Vestkott og lorst. Den rette teksttypen til textus receptus, til Luthersa Bibel, som vi har, fra 1546, Uslenska fra 1544, som vi har vært i Kyrkjebø og fotografera. Gamla danska fra 1632, først tøyt til 1530, bare. Men den samme tøyingen ble edla og revidera etter til rette grunnteksten. Textus receptus. Og så King James. Det er rette teksteren. Han har vi tøyt.
Ja. Goren og goren. Jeg vet ikke for noe. Tema lukka mykje. Jeg vil ikke ha klær fra goren og goren. Vad ska klä i egen joy? Som jag har gått ta som jag har en god känsla för det. Hvis jag finner jokkort faltasgåva, jólagåva och det var en kärleksgåva. Eller mamma är bunt på en trotjo så føler mamma bunt kvart eie her. Det är som att läta sig ui naka dyrabart. Det är nekv dyrabärare än jag finner ju en trotjo fra goren og goren så kostar det 1200 kroner. Hej, så går så väl och flott ut. Vad ska jag behalta det skramplig här? Så du, jeg les for der ur hasongen. En hot elskaje og en hot elskaja. Han kallar til han vil det komme, han vil høre til en rødd. Det er ikke for du tjener Jesus, at du opplever til at torsteldigvan som bor ut der, hon spyrer fram, hon fytler det. Og til liv. Til liv. Så du, og hvis man også om klæger, det dyrer bare ikke at det er så funnet, og det kostar sånn ek. Det er en vanlig bøk, hun er løyma. Men hvert år her er rettferande. Hvert år her er skurst, hvert år her er satt, hvert år her er Guds år. Så sier de, ja, men er ikke som i orvs graskrift? Ja. Engst og førest er av sommerraud, vestergermansko raudene. Og de årene som du setter skraskrift i enskun, som tar av å sette skraskrift i enskun, de årene er nei og i enskun for at grisker og hebraiske setningar skulle gjeva mening av enskun. Men det er som årene som er nei og i skraskrift av enskun, er nei og i skraskrift av føreskun. Så at skraskrift viser til at ta år i lagt av træt. Ofta 2 år her, 8 år her. Lukka som mangla 2 årene, så er det så elliptiskt. Hebraiskt og grikst er elliptisk mal. Du tåsar, du uteletter år her og der. Du er bare underforstegen. Men han som do til malene, til folkene, til Gjørte King James tøyerne, tar vita til at egentlig bygge hese årene her ui teksten. Vi sier deg, lett dere kåre det ui teksten, men lett dere vise deg vidt av korset ui teksten, vi har kåre det i skraskrift. Hatt er en ærlig tøyngarhottur. Fullstendige, fullkomlige ærlig. Men hatt er bruker ikke ærlig tøyere. Hatt er sagt ikke i Bibelen til Dahl og Victor. Skraskrift er sårst. Jeg har vært i jøkken øyne for vi finner noen vårt King James og rette alle årene vi skraskrift. Og vi har fløy for å rette det og rattleseren kommer. Han gav rattleseren som god gav meg. Som er en King James bibeltryggvande. Han har kannet det her vi omkring forrige. Og kannet det det vårt. At det skal være helt optimalt. Alle årene skulle være rødt. Standa annakort skraskrift eller bøynarskrift. Og i hver vers er det 8 eller 2 år. Og det er bruk for de årene. Det er det. Etter det. Etter det. Nå, så jeg sier der at det her er ikke funnet etter heimsins malestotje. Slett ikke. Det er ikke funnet etter heimsins malestotje. Slett ikke. Men det er ikke av heimenen. Det er ikke gjørst etter heimsins
malestokki. Hetta gjørst etter Guds malestokki. God til en annan malestokk. God til en annan malestokk. Ja. Halleluja. Amen. Stein fyrir at så som gjør det fyrir at sier tingene alt oppi egen av folk, beheilig til å beheilig. Så ber det til at du suttja at han sjálfur Natan, da David er synda, så ber han en bå fra Herren, han brukte en luknelse om et lamp, du vet. Han var åtte et lamp, og et hot elska lamp, det vaks opp tjånen, han gav det et og alt det der. Så kommer med over her, og han drep lampet. Hvordan det var. Hetta luknelse var om David og Batsheba. Det var ikke. Og David sier til maðurin sekur, så sier Natan, du er maðurin. Så sånn fengt jeg henne. Så sånn gjør jeg at og de som da vi kommer, lusta deg. Ja. Så er det sannløysen som frikar. Jeg har ikke nevnt deg. At vi kommer ikke bare øynene. Hetta må jeg oppleve fer etter fer. Av ødlom. Så hetta stenger til kunne ødl hvis det gjør. Og gjør det til, ja, så gjør det til. Så er det tikkere egnu gjerer som stenger tikkum. Jeg er ikke frekkur og helvar at sier der at hessa mynden her 82, goren og jeg kjøpte henne trodjo fra tøting. Er så heid og vere djupt. Fornærma vår, eller fornærma, til så 100% sikkert. Så skilja dit. Så kanskje byrja det kra eier, altså at åpnast det sintet for okkur forstand. Så byrja det. Lett å komme be etter tøy. Så er det onker som sier, ja, men Bibelen som du har tøyt, hun er så rævlig spesiell, altså. Men det er Guds ekta av Bibel. Hon er så rævlig spesiell. Han ønsker almindelig spesiell. Og jeg vil si at Bibelen selv er spesiell. Og du skal hitje på henne og få skile på henne. God vil hjelpe deg. Og du har resten av din liv til tess. Resten av din liv. Ikke bare øyne for jøkken på Bibelen. Nei. Jeg kjente jo en mann som døg i 2016. 94 år gammel. Han har lyst på Bibelen 120 for jøkken. 120 for jøkken. Ruckmann. Høvesvergen av King James Bibelen i 20. alt. Og hva skulle vi si? Ja, spesielt, ja. Men hikk, det som er spesielt, ja, vi kunne si at det som er trivielt, det er bare, hatt av det. Du har det da, hatt av det,
ja. Så du, det bara till grunn som man inte huxa, som man inte roma, och som bara, det som inte vill huxa en tanka, eller två tankar, det som inte atlas är längt. Det säger, ja, gott nog, att det. Så simpelt, det var ångande no simpelt, kan du inte göra det simplare. Så ganga tutjar, kunde inte få det än simplare. Nu fall ikke finnes her, han da nutja sottmalan tja, her Trøndheim, og Satan. Det ganga tutjar, så vil jeg det ha vokst anna. De som vilja, de som hava nøsene handa veien, de færa langre handa veien. De legger egentlig ikke ugodsår. Men vi som legger ut da, vi elskar det just fyrir tess særlighet. Jeg elsker allar Guds års særlighøyder. Der elsker jeg særlig anegv. Og de ser støkko særlige årene jo i her. Vi håndene gjeras teg største gymstøyner. Då man ber det i munnen, man ber det i munnen, och så färra vid höjne. Akkurat som en muslinger, det var ett sandkotten in och det var så ta pointer och så arbetar och muslinger. Hette muy muslinger här. Fai Guds år här. Arbetar. Du har det år här. Knappt det så blod det til perler. Dyra bara perler. Og flottere enn kvart goren eller tøting eller nekar kan gjøre. Det kan bare Guds år, bare God kan gjøre det. Så det er så dyra barst. Og almindelig dyra barst. Ja. Dyra bare enn året kærløgje er året velvilt. Kærløgje er love, kærløgje kan godt være utan av. Men det velvilt, slår du opp velvilt i en årebøk, føreskar årebøk, første året som skal forklare året velvilt til eller, middelen til første, til kærløgje. Men velvilt for inn i hjertet, du måste vilja øren vel i hjertet, og herfra spretter det, herfra kommer velvildar gerir. Herfra kommer kærløg i øysene. Men hever du velvild, så hever du en andalian kærløg som bor i hjertan. Tui valdu King James tøyerne a sia charity og ikke love. Og det er bedre enn love. Charity er bedre enn love. Ja. Tui at ofta er år misnutt i malen. Tui vera det skiten teir trakka i. Men år som er gøymt, som hava røynar konnotasjoner vissar, teir vil goda bruka. Og jeg tømte ikke at si at jeg personlig vil nekran at personlig at nøya til å krost at jeg på nekran måte til å bruka først King James, annars blir jeg sartur. Til så ta det gjøre det, så var det at det gjør det ikke fra sin egna hjärsta. Hvis det ikke gjør det fra sin hjärsta, så skulle det bare lette være. Tog gjør slug innslug som hetta, og navngivet, anonymt, og vi øyne myndløyjing, øyne dømesøvo, goren og tøting, minst til tøting for i heisen. Tøting var funnet til syna tøy, at vi fortsatt tar ikke utrødgen fra tøting, og fløyre trødgen fra tøting.
Men så kommer ta bättre, ta röjnare, ta ja. Ta mer särstäcka, ta mer ja. Ta kommer så. Og avløser det som er ferdig heisen. Og hva det kostar ikke. Kostar ikke. Avkjøpes, ja. Men ikke mer avkjøpes enn så at det kostar meg 20 år. Og nå så er det, og egen svoja, tog jeg at for tullig opp til 4:30 morgen, sovna jeg tullig av oss, vakna jeg tullig atter. Og hva skal jeg bare legge ut håndjene og bo etter klokken 6? Nei, opp og ned. Ja, takk og lov. Og Jesu navn. Fri vil vi tog. Fri vil vi tog. Du er maðurin. Du er kvinnan. Det har vist seg å være sånn her østene og i tog verslige som man samarbeid til. Taunløyk, eller skaldskap, bøker. At det triviella til det flyr opp etter det som at jeg var ødlom bøtten og søtt, du varst alt stendur jaglar og etter søtt, fotla munn. Men så ventet det så for det sted, så var det i steg. Men det som det er bruk for det er ordentlig mæte. Og det som er skriva som er særstakt djupt, særligt. Det livet er langere. Det vekser vi togene. Hver at de møter hit, så er så øyelig størst ut på en av veien, så minker det at noe det. Det var tema her var en utgavfund oppe i Norrlandhusen. Wow, alt klappa alt. Det var når dette kom ut. Men så gjengen noen år, så er det bare ebbe ut sånt. Så vi må ha noe annet som er enn søtere. Og som gjør buken enn sjukere. Men man ser jo det innenfor list, innenfor sang, innenfor listene at det er nekva at hos som er ser særstakt som skjer så på sjur. Men her vil si at Bibelen er ikke særstøk bare for å være særstøk. Hun er klassisk. Hun er ikke poppet, hun er ikke viddel, hun er ikke, du vet. Hun er ikke grunge, hun er ikke grunge, hvis man husker om musikk, grunge, du vet. Hun er ikke pop, slett ikke pop. Hun er klassisk, men ut i klassiska er nekka her, det er altså skal du finne et maleri som kan lysa Bibelen, så er det Mona Lisa. Det var klassisk alt, det var Mona Lisa er kjentasta malverk som tidligere. Alt vet hva er Mona Lisa? Ja, det er et maleri. Og hva er det særstakt her? Du varst ikke. Altså, det er bare et maleri til mist. Det hanger at han fyrir 2 meter av vegget til. Jeg har sett det. Det hanger i Louvre i Frankrike, Paris.
Du må komma helt ät för att söka där. Det vill inte att det ska lidfärast. Kändas de alla som till er. Men vad det så? Det ett smål som du helt ver här men så det inte här. Men du helt du varst inte en glädje och chat du varst det så fint følande och så särskilt så speciellt att det ger så stor utslö allukal det tamt. Du varst till mye till avbalansera allukal spelta så kraftiga strängur utan att göra det. Utan att flakra. Det ständer bara roligt, men du har oljen av det, råpen av det, du har kraften av det, fullt kraft. Att det som i enska King James, och det är det som jag runt att fänga för King James. En klassiskan malbor, men som fuller kraft, som har lukka eller temur, som framåtrattaver, som särstakur, men ikke bara för att vara särstakur. Nei. Till att han malboren så, till att malboren, han øyra vera så. Sars du, folk vil hava det sånn at de kunne krevja av bøkene, de kunne krevja av Bibelen som de vil hava henne. Det akkurat omvendt. God gjev der skjønna bøk, og han krever av ter. Hva du skal være? Og han sier til, kom ut. Kom ut av gøylar og stræte og synk. Han vil høre til en synging. Til en synging. Han vil høre til en rødd. Han vil høre torseltikvene ut der. Ja. Torseltikvene. Så du vet Jesus var giten av halka andan og likamlega. Videre giten, okkara andi giten av halka andan vi Guds åre. Og her så har vi og i fyrsta Johannes brev 3:24 stendur, og her vita vid at han vil verande ui okkon, av andanon som han vil giv i okkon. Han vil giv i okkon sin anda. Ui okkon. Det turskeldigvan ui okkon. Ja. God vil høyra turskeldigvan sinju ut her. Fær ut og synk fær. Fylg tunnen hotelska ut av gøylar og stræte. Synk karst. Vi Jesu navn. Amen.